ich würde sie fragen, du drängst mich. Bald stein kannst du nachdenken, till und mit deine fine Bilder, die hat seine Backside, till und mit simple Dein Flüe, die blir gravide. På mandag fant jeg meg selv og skrev det ned. På tirsdag brante papiret og jeg led. Gikk I kjelleren, fant fred med en penne og en plan. Skrev et lite brev til deg. Hei du, hvordan går det med deg? Hvordan går det med meg? Jo, takk som spør. Våkner opp hver dag, prøver å være takknemlig. Tusen takk. Tusen takk. Perspektivene man får I et snev av et brev. Og tingene vi sier som vi angrer like etter. Noen ganger sier vi ting som vi ikke burde si ifra om du trenger meg bare et steinkast unna deg noen ganger sier vi ting som vi ikke burde si ifra om du trenger meg Skal vi få inn flere sex machines? Velkommen. Velkommen. Alrighty. Her kommer en sang som heter Balladen om diktet. Pepper og salt Kan du